Nei. Jeg sier det åpenbare, ja. Det er på en måte 20 kilo ett barn siden sist vi så hverandre. Og det er egentlig litt deilig. Og ikke minst så hjelper det jo på miljøengasjementet å ikke bare ha ett, men to stykker som skal leve etter en. Så det betyr at nå, for nå nærmer det seg slutten, så er det på tide å ta dette til nye høyder. Det vil si at nå må jeg må utenfor komfortzonen. Og det mener jeg ikke kaste papp, for det er veldig komfortabel med. Det sies at man ikke skal kaste mat, at man ikke skal spise kjøtt, ikke bruke strøm, ikke la vannet renne, ikke fly, ikke kjøre bil. Men jeg lar jo ikke bilen stå på tomgang, for eksempel. Med mindre det er veldig kaldt. Man skal helst ikke dusje lenge, ikke shoppe så mye, ikke kaste noen ting. Men hvis man gjør alt det, betyr det at man er med på å bidra til at verden går under. Jeg skal oppsøke de grønneste folka. Kabam! Og teste ut hvordan man kan leve mer miljøvennlig. Var ikke dette hyggelig? Og sånn skal jeg redde verden. Litt. Da jeg startet dette prosjektet, lå utslippet mitt på 19 tonn CO2. Siden da har jeg sluttet å kjøre bil, kuttet ned på forbruk av strøm og kjøtt, sluttet å kaste mat, blitt bedre på å kildesortere og å handle emballasjefritt. I tillegg har jeg redusert klesforbruket mitt. Det har kuttet utslippet mitt til 13,5 tonn CO2. Hei, Live. Ole. Velkommen. Hallo, hallo. Takk skal du ha. Nå er tiden kommet for å få andre til å bli mer miljøbevisste. Og med meg på laget har jeg en av Norges fremste klimajournalister, Ole Mattismoen. Litt flott med elbil, hva? Det er helt fantastisk, da. Men det høyre, ja, for nå skal jeg kjøre deg til jobben, ikke sant? Ja. Ja. Jeg tenkte at på vei ned til Aftenposten, at vi kunne plukke med oss folk på veien, altså som skallsteder, for å spre det glade budskap om samkjøring, eller carpooling, da. I rushtiden i norske byer sitter det bare én person i 6 av 7 biler. I tillegg til utslippene fra hver enkelt bil, fører dette også til ekstra utslipp, fordi mange biler betyr lange køer, og dermed tomgangskjøring. Dette er 100 fotgjengere. 100 mennesker fordelt på 2 busser. Og 100 bilister. Hvis annenhver bil tar med én passasjer, er det nok til å fjerne alle køer på norske veier. Men nordmenn er kanskje for introverte. Jeg synes det er skummelt å kjøre i samme bil som fremmede mennesker og sånt. Tror du ikke det? Det er skummelt både å sette seg inn og få noen inn, så det er et dårlig utgangspunkt. Det er sant det. Vi får se da hva slags inntrykk vi gir når vi ruller opp på siden av noen. Hei, jeg skal ikke kjøre dere en sted. Nei, den er grei. Ok. Jeg lurer på, skal jeg kjøre dere noen sted? Ja. Hei, hei. Var ikke dette hyggelig? Det var hyggelig. Jeg var veldig sånn overrasket. Eller fikk dere en sånn kidnappingsfølelse? Det har jo alltid blitt fortalt at jeg ikke skal gå inn i fremmede sin bil. Liksom. Ja, men det stemmer ikke alltid. For noen ganger er det miljøvennlig å sitte flere i samme bil. Have you carpooled before? It's my first time. Yes? Yeah. It's our first time too. Så hyggelig. Jo. Ja, hyggelig. Er dere opptatt av miljøet? Man tenker på det hele tiden. Ja. Det er krise. Ja, for det er krise. Det har du fått med. Ja. Men jeg gjør ikke noe spesielt med det selv. Er dere opptatt av miljø? Jeg var veldig opptatt av det da jeg var 5-6 år. Jeg var med i Blekkulf-klubben. Ikke sant? Det var jo... Det var liksom the shit da jeg var kids. Ja. Så det husker jeg kunne være litt frustrerende for mamma og pappa, blant annet, når jeg liksom plukket opp sigarettstumper fra bakken da jeg var liten og veldig sånn her. Så... Hvorfor sluttet du med det? Jeg var med å plukke sigarettstumper. Så Etiopia vil bli hit quite hard by climate change? Sub-Saharan desert is expanding to Ethiopia. Previously it was not in the Ethiopian region, but now it's just expanding inside, like, to the whole part of the country.
Det har jo ikke kommet en miljøsang siden Blekkulf, ikke sant? Det husker jo du fortsatt. Ja. Du kan synge den sangen nå, det jeg ganske sikker på. Jeg husker faktisk ikke den sangen. Det sånn, bruk hode, vi har bare en klode. Ja, det var det første rappen jeg hørte, var liksom skru av motoren din gjøk og forurense seg ingen spøk. Ingen spøk, ikke sant? Jeg husker jeg ropte til en nabo som sto og ruset med motoren. Det var ikke så veldig populært hos mine foreldre. Men tenk deg, for det altså den miljøsangen jeg husker, og det altså den min datter går og nynner på nå, så jo på tide at noen lager noe litt fetere. Ikke for å tråkke Blekkulf på armene. Du også russ? Ja, russ. Har dere buss? Vi har buss. Dere mange på en buss, da. Det veldig miljøvennlig. Ja, det sant. Men Ole her, han jo, han jobber jo da i Aftenposten, og liksom Norges fremste klimajournalist. Det noe dere lurer på? Ja, kanskje det så ille som folk skal ha det til? Da må jeg bare skuffe dem og si at ja, det det. Og det sannsynligvis på mange områder mye verre enn det folk tror også. For en ting liksom den lokale luftforurensningen, som de prøver å gjøre noe med i Oslo og i Beijing for den saks skyld. Men de store klimagassutslippene, da, som CO2 og metan som kuene raper ut og alt dette her, som tilsammen liksom ja, det forandrer klima på kloden da. Og det noen tenker at spiller det noen rolle liksom at det en eller to grader varmere enn det pleier å være, det så lite at det jo 5 grader varmere i dag enn det var på forrige fredag men det været, ikke sant men klima, det sånn at hele greia forskyver seg og da blir det forskjøvet hvor du kan dyrke mat og da blir det smelter isen og havet blir høyere og det blir egentlig vanskeligere å leve her, da. Da ble det stille i bakgrunnen. Vi kan gjøre noe. Det det jo det som poenget her. Alle kan jo være med å gjøre noe. Can I drop you off here, Jotan? Yeah, yes, it's okay? Very close. Takk for turen, da. Ha det! Men skateboard jo miljøvennlig, da. Det det. Det kjempemiljøvennlig. Så fortsetter å kjøre skateboard, Thomas. Og så carpool mer, altså kjør flere i samme bil. Ha det! Ha det! Alle mennesker liker å gjøre riktige ting, i hvert fall de fleste. Ja. Og der ser du for eksempel i Norge på palmolje, ikke sant? At norske forbrukere vil ikke ha kjeks eller noen ting. Og når fabrikkene sa at ja, vi kan ikke lage det uten, så sluttet folk å kjøpe det. Da. Og da klarte de å lage det. Ja. Ja, altså hvis vi spiser mindre kjøtt, så vil det produseres mindre kjøtt. Og vil du ha produkter som setter mindre fotavtrykk, så må du si fra. Ja. Alle næringslivsfolk som produserer ting skjønner det. De redde for å tape penger, og da vil de være i forkant. Det jo det jeg føler kanskje siste punktet på lista mi, jo å nå opp til makten. For nå har jeg tatt veldig mange grep selv. Men for å virkelig få det til å måne, så må, må jeg rett og slett oppsøke noen i dress. Ha det. Takk skal du ha. Ha det godt da. Hyggelig å treffe deg. I like måte. Dette går jo på TV. Ja, hei. Så jeg håper jo at mitt miljøengasjement smitter over på deg der hjemme. Men så det jo også sånn at fremtidens maktpersoner, altså de unge, de ser jo ikke på TV lenger. Det de gjør, det å hukke til russelåter. Derfor må jeg finne på noe smart. Så nå står jeg utenfor døra til mannen bak landeplagen, Salsa Tequila. Han skal hjelpe meg med å lage den nye Blekkulf-låta. Velkommen til mitt hjem. Stig på. Fresh kopp. Takk, takk. Ja, det Salsa Tequila-pengene, ikke sant? Det det. Det faktisk det. Ja. Shit, tenk deg. Det av den... Platina er borte. Men se her, ja. Her Salsa Tequila. Se her, 12 millioner streaminger. Ja. Og det kun Norge. Kødder du? Ganske sweet, sant? Men... Man streamer sånn 40 millioner totalt, tror jeg. Det ganske mye. Det sant? Ja. Målet her jo å lage en låt hvor... jeg tenker sånn at man bare danser og har det gøy til den, og så tenker man nesten ikke at det miljø, for låten bare så kul. Ja, det bare sniker seg inn sånn i underbevisstheten. Så da man egentlig var ganske sånn opp imot... De låtene som allerede er hits i russemiljøet da, så hører man sånn resirkulere, og så ok, ok, kanskje, og så bare danser man videre. Det riktig. Ja, så våkner man dagen etterpå, tenker, faen, skulle du ha resirkulert litt? Ikke sant? Ja. Altså, det er bra å komme til deg, du skjønner bestillingen. Ja, for her er det tempoet, sant? Ja.
Ja. Sånn som denne her synger alle liksom sånn, blir min i helvete. Kanskje vi synger noe annet enn det. Jeg tror det. Noe litt mer som Blekkulf gjerne ville satt pris på. Ja. Den var litt nedpå da. Ja. Ursje meg, ikke dette Santo Tequila? Nesten. Jeg tenkte om dette denne har jeg hørt før. Ja. Nei, de har tatt låta di. Ikke så mye de har tatt min som jeg har latt meg inspirere av masse annet. Jeg vil nok kalle det mer å resirkulere pop-akkorder. Åh, gåsud. Altså, med en gang du hører, så tenker du automatisk sånn, det der er også fett, dude. Ja. Men det er fordi du har hørt det før. Theo Cruz, Dynamite. Åh, sånn, ja. Sant? Du kjenner igjen de tonene der. Ja. Die Young. Ja, ja. Samme. Kan vi bare ta det, da? Eller skal du gjøre det, altså? Det føles litt mer som meg. Ja. Helt likt. Da har vi lyst med meg. Åh, det er så gøy! Jeg har lyst på sånn! Chill. Saklig! Sykt chill. Resirkulerer. Og så bare kjøre det jævlig høyt tempo. Det er miljøfest, da. Spis lite kjøtt, kast mindre mat. Hvis jeg var artist, ville jeg jobbet akkurat sånn her. Ligget i senga hjemme hos produsenten min. Og så legger du på sånne, sånn riser og shower og sånne greier. Ja. Sånn, ja. Kabam. Husk å ta vare på miljøet. Vi må redde verden. Litt. Det høres ut som det er Gud som snakker, da. Altså, de må bli så slitne. CO2. Rime på CO2. CO2. Så må vi se, hvis vi går på rimeord.com. For et sted. CO2. Avsto. Resto. Ok. Spis mindre kjøtt, kast mindre mat. Resirkuler ikke veldig. Jep. Hvis vi ikke senker våre CO2-utslipp, så kommer slutten på vår periode. Bruk hodet, vi har bare en klode. Heisann! That's that part. Mens Anders Nilsen lager salsa tequila av min miljøsang, det vil si, bare forvandler den til en hit, så står jeg her og gjør meg klar til å skulle demonstrere, aksjonere, være litt sint, virkelig mene det da. Greenpeace har invitert meg med på en aksjon. Jeg dropper den, jeg kjente den da. Men før det skal de trene meg opp i sivil ulydighet. Perfekt kjeledressvær. Ikke sant? Når vi gjør aksjoner, ja, så bruker vi aldri vold. Det er en av grunnelementene i sivil ulydighet. Det passer meg veldig bra. Om en, for eksempel politiet kommer og tar tag i deg, og ja, du sliter deg løs og river deg løs, ja, så kan det anses som en voldsom handling. Det man kan gjøre er å bruke sin kroppsvikt, da, og det er det vi skal trene litt på. Ok. Ok. Så det du skal tenke på nå, er at du skal bare slappe av så mye du kan i hele kroppen, i armer og ben og allting sånn, for jo mer du slapper av, desto vanskeligere blir det for oss å bære deg. Det tål jo å tenke litt på også, ja, hvilket budskap man vil formedle når man blir båret vekk. For det er oftest da medien kanskje er der og tar bilder og filmer og sånt også, ikke sant? Ja, da ser det ikke så veldig bra ut med sånn, å fnise seg av gårde, nei. Nei, man vil ha kanskje litt mer alvorlig action face da. Action face? Action face. Vent da. Ok, vi prøver nå. Nei! Håpefull og bestemt. Så du finner det med en gang? Ja. Nå flytter vi deg. Jeg må tenke at media, ikke sant? Media står og filmer. Da vil ikke jeg være... Hehehe.
10 ganger til nå, så er det Du vet jo aldri når medien kommer, eller når det finnes noen fotograf langt bort som tar bilder av deg. Ja. Så man må konstant ha action-facet. Og man må være bevisst litt på hva man gjør. Man sitter ikke og røyker, for eksempel. Det ser ikke så veldig bra ut. Ikke kan sant? Man ta en snus? Det er klart du kan ta snus. Ja. Ikke sant? Det er så bra du er svensk. Ja, ja. Ja. Hvis jeg skal fatte i den, hvis jeg gjør sånn her da. Men den nøkkelen, den kan man jo ikke sitte sånn her. Nei, det kan man ikke. Hva skal jeg gjøre med den da? I BH-en, de kan ikke ta den på puppene. Kan politiet det? Nei, det gjør de noen til. Men da er mitt spørsmål, hvor er din? King face. Ja, ok. Ja. Du går på do. Men du kan ikke gå herfra da. Er det sant? Du må det. Det er det som må til. Vi har noen sånne bleier om du vil prøve sånn. Det burde dere jo ha. Mm. Jo, vi bruker det. Ja, dere gjør det. Ja, ja, ja. Perfekt. Gameface, avslappnad, rolig, lugn. Helt perfekt. Du nøyla. Takk. I dag tror jeg du må hente i barnehagen. Hvorfor det? Jeg skal aksjonere med Greenpeace. Ja. Vi skal aksjonere mot Statoil på deres generalforsamling. Ja, de som har betalt for alle velferden din opp gjennom livet ditt. Men nå er det nok. Ja. Ikke mer olje nå. Nei. Fornybar energi. Vi skal aksjonere vennlig, da. Det er på en måte deres aksjonsmetode. Det er jo ikke vold. Ja, men det er veldig irriterende. De politimennene som må slepe dem vekk. Hvis jeg blir slept bort, så vet jeg i hvert fall hvordan jeg skal slepes bort. For det er jeg trent på sammen med dem. For du kan ikke smile eller være sint. Du skal bare være helt sånn... Ja, godt humør er liksom ikke greit i miljøbevegelsen. Ok, se. Egen banner. Nå drar jeg. Supert. Litt ny, kul kone, det her. Ja. Spennende, ja. I hvert fall ny. Ja. Ha det. Ha det. Det er ingen tvil om hvor vennene mine står. Hallo. Hallo. Takk for sist. Veldig hyggelig. Velkommen hit til Stavanger. Takk. Da er det generalforsamling. Ja. Er du klar? Jeg er jo superklar. Jeg har jo øvd på dette. Dette er jo en litt mer sånn hyggelig aksjon. Ja. Vi skal møte de som skal inn på generalforsamlingen, gi dem litt informasjon, sørge for at staten investerer mer i fornybar energi og i fremtiden. Åja, så det er så koselig. Her har jeg øvd på å lenke meg fast med actionface og passiv muskelmotstand, og så skal det deles ut flyers. Ja. Ikke alltid like det. De er så interessert. Ja. Så det er jo en kamp, selvfølgelig. Ja. Hei, hei. Hei. Ønsker dere litt informasjon om fornybar energi? Ja, det kommer jo alltid. Flott, flott skjorte. På ordentlig. Fint med farger. Det er mye grått her i dag. Da bruker jeg det skjortekomplimentet en gang til, jeg. For det funket jo ganske bra. Litt informasjon om fornybar energi. Takk skal du ha. Ja, bare hyggelig. Fin skjorte. Det var jo nesten like gøy med fredelig aksjon som å lenke seg fast og sånn. Fremtiden er fornybar energi. Nei, skal ikke ha. Jo, skal ikke ha fornybar energi. Jeg hadde litt lyst til å stikke den i baklomma hans, men var redd for å bli tatt for sånn seksuell trakassering eller noe. Litt informasjon om fornybar energi. Hallo? Nei takk. Jo. Jo, vi tar den med inn. Vil ikke ha informasjon om fornybar energi. Dette lover ikke bra for fremtiden! Jeg hevet stemmen. Unnskyld, jeg hevet stemmen. Vi er jo ikke voldelige. Jeg ble så revet. Ja, men på ordentlig. Det er ikke et OneCall-abonnement jeg tilbyr deg. Så. Det
Det som har skjedd nå at Greenpeace de eier en aksje I Statoil. Derfor har de også taletid. Og den taletiden den ga Arnstein her borte. Den ga han til meg. Så nå har jeg gått fra å være utrolig høy I hatten til å dele ut flyers og gi komplimenter og sånn, til å frike litt ut. Så nå skal jeg altså holde tale for noen av de mektigste folka I Norge. Shit, ass. Litt skrivesperre nå. Tenker at dette et vanskelig publikum. Hvem det jeg på en måte snakker til her? Det jo både altså, staten og alle de andre små aksjonærene. Og så det jo styret da, og ja. Ledelsen og kanskje særlig altså, han som konserndirektør som heter Eldar Sætre. Han kommer til oss til å sitte opp på liksom, podiet og høre på at du snakker da. Takk. Alle møtende stemmeberettige aksjonærer har mottatt stemmesedler. Alle virksomhetsvurderinger også knyttet til nye muligheter som vi vurderer. Hei, hei. Jeg har kommet hit for å fortelle dere en historie. Men da må vi tilbake til 90-tallet, CD-platens store tiår. Skulle man høre på musikk, så var det CD-en som gjaldt. Vi husker jo alle denne blanke, runde, fine dingsen man puttet I CD-spilleren, og så kom favorittmusikken ut. Crash Test Dummies, I Will Always Love You, Absolute Music, 7, 8, 9, 10. Så begynte det sakte, men sikkert å skje noe. Det dukket opp bedre løsninger. Enklere og billigere løsninger for forbrukeren. Streaming. Dette ble omfavnet av alle, med ett unntak. Musikkbransjen selv. Det har aldri vært så mange elbiler på veiene som det akkurat nå. Og det bare ett av tegnene på at olje ikke vil være framtidens energi. Snart vil oljen være den nye CD-en. Og dere vil være den nye musikkbransjen. Altså dere må velge å være energiens Spotify. Det vil si være et ledende energiselskap, og ikke hovedsakelig olje- og gasselskap. Ja, Norge har kanskje den reneste oljeutvinningen, men oljen blir like skitten uansett hvordan den brennes. Det det som så fælt heter CO2. Og hvis vi skal nå 2-gradersmålet, så må den oljen som igjen få bli der den under jorda. Egentlig bør det ikke være nødvendig at jeg skal stå her og be dere om å fornye dere. Dere burde hver dag jobbe for å redde deres egne framtidsutsikter, og aller viktigst, verdens. Tusen takk for meg. Nå kan dere klappe. Jeg helt sånn høy på klimatalen, må jeg merke. Nei, det der var en god følelse. Nå følte jeg at dette betydde noe. Nå skal jeg kose meg med frukten til Statoil. Men det må feires. Det var gøy! Nå skal dommen falle. Det nå jeg skal finne ut av hvor mye CO2 jeg har landet på. Da jeg startet dette prosjektet, tok jeg en klimatest som regnet ut CO2-utslippene mine. Og som kjent, så startet jeg jo på hele 19 tonn. Det en ganske skammelig sum. Ok, hus, hvordan boligen din? Den har jo hverken økt eller, det det samme. Vi to voksne. Nå har det faktisk blitt to barn, da. Så det transport. Der. Ikke sant? Fly innlands, det har man jo sluttet med. Bortsett fra en til Stavanger. Men igjen så mener jeg det var verdt det. Men da kan jeg sette null på resten av verden. Og det bra, for jo lengre man flyr, jo verre det. Forbruk, der har jeg kjøpt lite nytt. Eller, ja,
Bortsett fra en barnevogn, som jeg vet Tore irriterer seg over. Din tredje barnevogn, har vi ikke det? Ja, men de to. Hvor mange barn har du? To. Ja, hvor mange barnevogner har du? Tre. Men de to barnevognene, de kjøpte jeg på min gamle personlighet. Ikke sant? Det jo mange år siden. Ja, så ble du klimabevisst og kjøpte en til. Ja, men den kjøpte jeg brukt. Ja, ja. Den allerede produsert. Det jo det som poenget. Vi skal ikke bruke mer ressurser. Og den andre skal gis bort på Finn. Så da blir noen glad for den, ikke sant? Ja. Da faller dommen. Begynte på 19. Verdensgjennomsnittet, 6,5. Jeg på 8,5. 8,5, det jo kjempebra. Ja, men det over verdensgjennomsnittet. Herregud, det dritbra. Tore skjønner ikke hvor bra det Og jeg sitter jo her i huset mitt. Jeg lever livet mitt. Kjøper litt mindre. Altså, noen forandringer har man gjort, men på 8,5, det synes jeg... Du feirer det lave gjennomsnittet med en flytur til? Eller en kjøttmiddag eller et eller annet? Nei.